Alright, kjærlig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Nordavinden, og i dag så er vi tilbake på Nordic Servern, og der kom den pingene nå. Det er fredag, en av mine favorittdager siden nå begynner helga, vet du, og det er jeg ekstremt glad for jeg er veldig glad i helga. Så yes, vi er tilbake på Nordic Servern selvfølgelig, og det var så veldig mange av dere som hadde lyst til å se at jeg skulle spille med shaders, så derfor gjør jeg det. Jeg begynner å spille med shaders. Jeg skal prøve å spille shaders så ofte jeg kan egentlig. Så skal vi se nå, vi skal ta om her til blokk. Til blokk, som dere ser så har jeg ordnet litt her i systemet, så det er ganske organisert her nå. Det er fortsatt veldig masse ting, som her for eksempel, så er det veldig mye ting som ikke er organisert ordentlig. Som for eksempel her er litt wood og sånn, som egentlig skal inn her. Her begynner det ganske fullt, og her er det enkelte ting også, så det er ikke 100% sortert, men vi må sette opp et eller annet system sånn at vi får til det. Jeg savner skikkelig mye, sånne glass og sånn på huset her, jeg faktisk. Og jeg har også satt opp noen sånne her. Jeg har tenkt å begynne å litt design her med designet, for eksempel på en måte sånn shoppingvegger, på en måte jeg har tenkt å ha det på andre siden, eller så blir det egentlig kanskje hus egentlig. Jeg har tenkt liksom å få en rad her med noe, så det skulle se ut som noe sånn gågate, der vi har shoppa og masse sånne andre ting og sånn. Vi får se, der logger veldig inn faktisk, så vi skal, ja. Men her vet du, her var det en hest som jeg tror, har jeg temaen? Nei, det er ikke. Ok, det er bra. Skal vi se nå, er det kanskje den som stakk, som kanskje han dro fra hullet sitt den der? Hvis det gir noe mening. Sånn, kompis, der vet du. Nydelig. Skal vi se nå. Ja, det er noe med serveren at den her går ganske tregt. Ja, det var han som er det her da. Ok, da får vi vite. Vi skal ikke bruke det akkurat nå i alle fall. Her er det vann og lignende. Det skal vi klare å fikse. Det gjør vi bare litt sånn her, vet du. Men nå holder jeg på å snakke meg litt bort her. Det jeg tenkte å gjøre i episoden her er egentlig å prøve å fullføre den liste her, to-do-list. For vi trenger en hus med farm, men liksom farm tenker jeg å gjøre litt lenger oppi der. Vi trenger stall for dyr, vi trenger å skaffe mineraler, lage netherhub, lage undergrunnsminepynt, det forstår dere ikke helt. Men lage lyktestolper, pynt, begynne å lage avdeling for mat, skaffe diamanter, og det er egentlig that's it som vi skal gjøre i episoden her, men det er ikke alt det her da. Vi har satt opp 3 hus, vi trenger enda flere hus, vi trenger mer mineraler. Vi trenger også en mine. Lag netherhub. Det er kanskje noe vi kan gjøre i en stream, tenker jeg egentlig. For at jeg fullførte huset her i en stream, jeg laget også et annet hus på stream også, så følte du meg på Twitch, så må du gjøre det. Jeg lager stream litt regnet til bygg og litt sånn her. Lag avdelingen for mat, det må vi ha veldig snart. Lag squid farm, det må vi også gjøre, men det vi kan gjøre i episoden her nå, egentlig tenker jeg, det er, som for eksempel her tenker jeg egentlig mest på nå, at du skal fikse opp i. For det her er noe jeg ikke har orket, rett og slett, helt ærlig. Har ikke orket å sorte opp det her, eller ta tilbake, eller hva du skal kalle det. Jeg har bare ikke orket å plassere det her ut og fikse det her, så nå får jeg bare gir og gjøre det. Hva som skjer hvis jeg hopper ned her nå egentlig? Det her var stilig. Det der var drittstilig. Så det må vi jo ut. Så vi må reparere skader, så vi blir på en måte en liten vaktmester for vår egen by, hvis det ga noen mening egentlig. For at vi skal ha hus her, vi skal ha hus oppi her også. Vi må faktisk flytte dyret vårt, skal vi si. Vi må flytte hesten våres. Det er noe vi trenger å flytte, og så trenger vi å flytte en del gode andre ting også. Så skal vi se nå, vi skal bare fylle inn det her, og så må vi sette ut litt gress etterpå der igjen. Sånn som det her. Og så må vi tette igjen det her, ja. That's true. That's true. Så gjør vi ikke noe mer vanskeligere enn det, egentlig bare gjør det sånn her. Vi gjør ikke noe vanskeligere enn det, men vi selvfølgelig må jo ha mer gress her, ser jeg. Selvfølgelig. Det er noe vi også må ha. Vi må også skaffe oss tak i gress, må vi gjøre. Sånn at vi kan pynte byen, eller ikke pynte byen, men reparere skader og sånn. At det har vært noen creeper som er ekspert her og der, det er jeg ikke så veldig happy for. Og da er jeg ferdig med å plassere ut det der. Da skal jeg begynne med å fjerne gresset som er på toppen her nå. Og for hvis du lurer på, så har jeg faktisk gjort det her med omtrent hele byen her egentlig. Og hvis man må begynne å bygge på den egentlige byen nå, fordi at det jeg egentlig har lyst til nå, veldig lyst til nå, er egentlig å gjøre om den brygga her til noe mer, til et annet design. Siden at jeg synes egentlig designen på brygga her, det er helt fint, det er helt greit egentlig. Problemet her da, det er at jeg har ikke designet en brygge før. Så jeg tenker egentlig kanskje at vi må lage et nytt design på det her. Jeg tror kanskje jeg må finne litt mer inspirasjon på å lage en brygge, siden at jeg har egentlig kanskje aldri skjedd på en brygge, eller tror jeg faktisk. Jeg vet ikke. Det her kommer liksom helt fra fantasien, bare hvordan en brygge skal forestille seg. Altså, det her er jo bare tarslet, liksom. Men jeg synes designet egentlig funker ganske greit, egentlig. Oi, hva er det her for noe? Eventyret del 2 av bare Truls. Du fant den første gåten her, ta øksen eller den neste sted du skal er et sted av verdier. Han er kanskje den rikeste på serveren, men han er veldig snill. Ta en båt og sær mot sør-øst, der vil du finne liv, og ved liv trenger man mat. Ikke langt derfra skal du finne kiste med lykke til. Ok. Det er bra, Truls. Ja, det er sikkert noen ting han skal fortsette med. Det er ikke til meg i alle fall. Det så jeg med en gang. Så da blir det egentlig plassere gress. Utrolig artig, ikke sant? Utrolig artig. Altså plassere gress. Ja. Men det skal jeg få til å dø. Skal vi kjøre nå. Vi skal i alle fall fortsette her og bare gjøre overlappen her nå. Der, nå tror jeg egentlig designet blir egentlig ganske greit. Vi må faktisk, hva skjer nå? Vi må reparere. Faktisk fikse den skaden her også, for her er det en creeper-skade. Her er det en creeper-skade, vet du. Så må vi ta vekk den her også. Dette var ikke så fint at den er her. Så er det fint. Nå ser jeg at sola begynner å gå ned. Han har begynt nesten 10 minutter allerede. Nesten brukt det. Så vi får få vekk det skal vi gjøre. Der, vet du, så må vi kanskje ha noen torches også, sånn at det kommer lys på det. Altså, lyktestolpen, det funker ganske fint for min del egentlig. Det synes jeg funker ganske bra. Men, altså, problemet med lyktestolpen er at de gir ikke så ekstremt mye og bra lys, sier de. Det er egentlig, lyktestolpen er egentlig mest for pynt egentlig, og for at det skal gi selvfølgelig lys. Men det gir ikke så mye lys som jeg hadde egentlig tenkt. Det er ganske dårlig med lys. Så vi må prøve kanskje, eller vi må sette opp noe lignende ala kanskje noe Sia-lanterns med noe livs oppå kanskje. Det tenker jeg, sånn som jeg vet at Mitch Captain tror jeg bruker sånn, eller gjør sånn i alle fall. Det tror jeg. Jeg har fått skutt ned noen trær også. Nå faktisk. Har vi det, eller har vi ikke det? Det har jo til å være en stack med det. Oi. Det er bra. Da får vi 2 liv i alle fall. Det skal vi ha. Det skal vi ha. Og vi må også, skal vi skjønne, vi tar 2 av dem, og så må vi ha en fence. Vi må også ha en kobelstone. En kobelstående valg. Vi trenger også en torch på den her. Og så trenger vi, jeg vet ikke om vi ta med alle måkfensene her, kan vi gjøre. Vi kan det. Det går helt fint. Vi trenger også gress, trenger vi. Og så, skal vi kjøre noe sånn. Og så må vi bringe ut det her, hvor jeg tenker egentlig å ha hesten min akkurat her nå egentlig. Midlertidig. veldig mye tid da. Der. Ja. Vi sier at det er bra, vi sier at det er veldig bra. Vi gjør det. Ta vekk den her også. Den skal ikke være her. Det skal bare være lyktestolpe her. Og så må vi ta med oss når vi har... Ok, han må komme seg opp, han ja. Da gjør vi bare sånn her. Der vet du, så kompis, hvis du tar deg en liten tur med meg nå. Der vet du, perfekt. Så tar vi en liten joggetur. Kjenner du kompis? Der da. Herlig. Så fester det, skal vi se nå. Sola her, der gjør det. Ok, det er bra. Så skal jeg gå inn, og så kan det være at jeg må faktisk... Hvis vi finner wheat her nå. Finner vi noe wheat. Wheat. Hvis vi finner noe... Det ser ikke ut som vi hadde noe wheat, tror ikke jeg. Nå tror jeg jeg brukte opp alle sammen på hayballs. Nei, der hadde vi en. Der har vi en wheat. Der har vi mer wheat. Har vi noe mer? Har vi noe mer korn? Korn, 41. Der er 52 korn har vi der. Ok, nydelig. Der får vi laget sånne høyballer. Og så skal vi ha noen hayballs, som vi egentlig skal plassere ut til han her kompisen vi leser. Der. Sånn. Og nå ser det egentlig ganske fint ut. Synes dere ikke? Jeg synes det så ganske nydelig ut da. Der. Sånn. Nå tok jeg screenshot igjen. Ok, det var sånn det ja. Ok, F2, ja. Der, sånn. Det er fint. Ok. Du skal liksom være her, du. Ikke ned der, og så ikke sprinne rundt der, eller. Men uansett, lev livet ditt, kompis. Lev livet ditt. Du er en fantastisk person. Du er det. Du... er nydelig. Rett og slett. Så hvorfor får ikke jeg plass i en artframe her da? Er det fordi at det... Åja, men det var et... Det var teit da. Det der var teit. Hvorfor skal Fens ødelegge? Det var veldig teit. Hvis du kompis, hvis du går der, så skal jeg sette opp en liten vegg her nå til deg. Der. Sånn, og så får du ikke til å hoppe opp der, vær snill, ikke gjør det. Sånn måte, herlig. Da skal vi gå bortover, eller dra bortover til handelsbyen, så får vi se hva vi kan gjøre med huset, eller shoppen, faktisk, til Truls. Det skal vi se på, vet du. Skal vi se nå, det her, vi må faktisk, railsene, er fiksa, eller? Tror jeg i hvert fall. Ok. Shit, ja. Vi bare hopper ned her. Det vet du. Og så skjønner jeg. Ok, han fiksa. Det er bra, han fiksa. Nydelig. Og der er vandringsbyen, vet du. Og her ser vi huset Truls. Så det jeg først tenker på nå, det er at vi må lage huset i en litt annen shape egentlig, for han har det oppe der. Vi må lage noen frames her, vi må, så skjønner jeg, har en ting bak her, eller, ok, det er bare for, ok, det er rett. Ja, vi må sette noen frames, vi må lage litt detaljer og sånn, vi må få opp med slimeblokken, sånn at det blir litt bedre. Og så tenker jeg egentlig vi ses tilbake til den tid. Vi skal også sette opp et hus her, som jeg skriver til Multiru. Nordavinden setter opp hus her på stream, do not build here. Det må vi gjøre. Så yes, nei, da må jeg si tusen hjertelig takk for at dere så på videoen her. Jeg beklager virkelig for at ikke videoen er så veldig lang for tida, men ta det rolig folkens, det blir lengre. Ta det helt med ro, det går helt fint. Så, yes, da må jeg si tusen takk igjen. Jeg synes det er utrolig hyggelig at dere ser på videoene mine. Så dere får sette en tommel opp, det har vært superkult om dere kunne gjort. Dere får kommentere, så får dere abonnere. Og så snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Mitt navn er Nordavinden. Ha det bra.